Granner og helsepersonell måtte i natt trå til da det tok til å brenne i en omsorgsbostad i Høyanger i Sogn. Ja, flere enn 60 eldre og pleietrengende måtte evakueres. Brannmannskapet arbeider på spreng mot flammene. I løpet av kort tid spreide brannen seg, og omsorgsbostaden i Høyanger var overtent. Brannen spreide seg fort, og det vil ha med temperatur og røykkasser å gjøre og de tingene. Men det ser ut som at det har gått bra. Her er det noe som ikke burde ha skjedd i et bostadvære der eldre folk bor. Såg så godt frykten i øynene der når du var der oppe. De var ristet og de var helt... Brannvernopplæring for institusjoner er et generelt nettkurs for sykehjem og omsorgsbygg, og er spesielt tilpasset deres utfordringer og muligheter. Nettkurset inneholder tema som forebyggende arbeid for å unngå brann på institusjoner, brannteori for å forstå hva som skal til for at det oppstår en brann og spredning, varslingsrutiner og aksjonsplan, kontrollrutiner, evakuering av pasienter og brukere, betjening av brannteknisk utstyr, bruk av slukkemiddel som er typiske på en institusjon, brannseksjonering og mye mer. For å nå de med hørselshemninger er det nå lagt inn tegnspråk i nettkurset. Skadeforebyggingsfondet i hovedorganisasjonen Virke har vært en pådriver og finansiert deler av prosjektet. Fondets mål i prosjektet har vært å bidra til skadereduksjon hos fondets medlemmer ved blant annet å kunne tilby kurs uavhengig av funksjonshemning. Det er flere som har bidratt, slik at dette har blitt et felles dugnadsprosjekt. Nodus AS har tatt utgangspunkt i eksisterende nettkurs og tilpasset innholdet for tegnspråk. Kunder som kjøper det opprinnelige nettkurset får om ønskelig med versjonen for hørselshemmede uten ekstra kostnad. Signo er en diakonal stiftelse innen Den norske kirke og er en viktig bidragsyter. De har tilbud om bolig, arbeid og utdanning til døve, hørselshemmede og døvblinde. Det er viktig for Signo å formidle kunnskap på et språk ansatte og brukere kjenner, for å ivareta kvaliteten på det viktige arbeidet de utfører. Deres avdeling, Signo Konovs Senter i Bergen, tilbyr bo- og sykehjemsplasser til tegnspråklige døve, samt døvblinde, døvblitte uten tegnspråk og psykisk utviklingshemmede døve. De har bidratt med skuespillere, lokaliteter og gode råd hele veien. Signo Rykon AS holder til i Oslo og gir arbeid til døve, hørselshemmede og døvblinde, og har en egen avdeling der de tilbyr produksjon av film og tilpasning av andres film med tegnspråk. Deres avdeling har bidratt med tegnspråk til brannvernkurset og gitt råd underveis. Resultatet er imponerende. I tillegg til det generelle nettkurset har Signo Konovs Senter fått sitt eget nettkurs med tegnspråk som handler om deres lokale forhold. Dette kurset viser en del av de samme tema som i det generelle nettkurset, men nå med fokus på at ansatte og brukere skal bli kjent med lokale forhold. Alt er lagt inn i en felles kursportal og klar til bruk. Da har dere fått sett litt fra våre kurs. Ta kontakt med oss dersom dere ønsker mer informasjon, eller gå på vår hjemmeside, nodus.no.